Her fortsetter maktviljen lenge etter at slaget er tapt. Den straffede banksjef drømmer oppreisning og spiller overlegen overfor sin enda mer forkomne venn, Wilhelm Foldal. Du har rett i det du sa, at du ingen karriere har gjort. Men det lover jeg deg, Wilhelm, at når en gang oppreisningens time er slått for meg... Åh, takk skal du ha. Du må gjerne bli sittende. Når oppreisningens time slår, når de innser at de kan unnvære meg, når de kommer her opp til meg på salen og kryper til korset og trygler meg om å ta bankens tøyler igjen, den nye bank som de har grunnet og som de ikke kan makte, her vil jeg stå og ta imot dem. Og det skal høres og spørres viden om i landet hvilke betingelser John Gabriel Borkmann stiller for å... Du ser så tvilende på meg. Tror du kanskje ikke at det kommer? At de må komme til meg en gang? Jo, det vil Gud jeg gjør. Jeg vet at de kommer. Hadde jeg ikke hatt den vissheten, hadde jeg for lenge siden skutt meg en kule gjennom hodet. For alt i verden. Men de kommer. De kommer nok. Hver dag, hver time kan jeg vente dem her. Og du ser jeg holder meg parat til å ta imot dem. Bare de ville komme riktig snart. Ja, tiden går. Årene går. Liv? Nei, det tør jeg ikke tenke på. Vet du hvordan jeg under tiden føler meg? Som en Napoleon. Skutt til krøpling i sitt første slag. Den fornemmelsen kjenner jeg også. Det er noe sånn i det mindre, det. Min lille dikterverden har stor verdi for meg. John Gabriel. Ja, men jeg som kunne ha skapt millioner. Alle bergverkene jeg ville lagt under meg. Nye gruver i det uendelige. Vannfallende stenbruddene. Handelsveier og skipsforbindelser hele den vide verden utover. Alt skulle jeg alene ha fått i stand. Ja, jeg vet det nok. Det var ikke den ting du vek tilbake for. Edvard Munch skal ha sagt at John Gabriel Borkmann er det beste vinterlandskap i norsk kunst. Motsigelsen mellom evne og higen, eller mellom fasade og indre brist, er neppe noen gang mer tydeliggjort enn i John Gabriel Borkmann. Borkmann oppfatter seg selv som et unntaksmenneske, men når aldri frem til å bli det. Likeså gjenopplever han fortidens hendelser, men lærer intet av det som skjedde.